Bergen Energi. Robin, dette her synes jeg var ren glede. Og det du ønsker å vise, at det er så fint å være med i et spillemannslag, det er du den beste representanten for. Fordi at du utstråler ren glede med det du driver med. Og jeg synes også at denne gangen her så var gutta bak der litt mer med. Så de har nok fått seg en kickstart de også. Men dette her, det likte jeg så godt. Herlig var det. Mona, Robin, jeg har gledet meg så mye til å se deg på en sånn type scene. Fordi at på audition og på utvelgelsen så har vi fått deg en sånn sketch-lignende sak hvor du har snakket mye og det har blitt en del av opptreden din. I dag står du bare og gjør en full opptreden som jeg liker så godt. Dynamikken i det, måten du opptrer på, tar oss inn på, og at jeg følte egentlig at jeg var hjemme hos deg eller nabolaget ditt med alle som var med. Takk. Veldig bra. Tusen takk. Du skal få snakke litt også. Jeg er så stolt og glad over å få lov til å sette i den stolen her og kunne ta inn alt fra hip-hop, dance, quick, young style. Og så kommer du, Robin, og spiller så jeg får lyst på fenalår og risgrunnsgrøten. Og lutfisk og rakfisk og alt sammen. Ja, men altså, spiller du pols til slutt sånn at jeg blir litt rørt. Takk, det var jævlig bra. Ja, Robin! Jeg har skrevet brunost, bunad og 17. mai. Jeg og svele og vafler og vet du hva? Alt er så aldersbasert nå til dags. Så deilig at jeg kommer inn og du har med deg den gjengen som er i alle aldre. Og i bunader og jenter danser med jenter og gutter danser med jenter og jenter og gutter og gamle og unge. Og du spiller. Og han gutten han spiller på den fela. Og det er godt å være norsk. Og det var så fint. Og det er så bra at vi har sånn ungdom som deg. Så tusen, tusen takk. Bra, Robin. Det er ikke noe tvil om at dere har det gøy. Du og de gamle gutta. Men er de litt trege, mener du det? Ja, jeg merket når jeg gikk fra bussen til hotellet. De er så forbannet treg. Jeg skal gå an over gjerdet her, og så sprenge over, og så kommer de som to slorska treg. Men vil det si at du etterlyser noen flere ungfolk i spillemannslaget? Åh, det har vært så behagelig. Og hva vil du si til dem som sitter hjemme og lurer på om de skal begynne å spille fele? Ring 41 56 68 02. Og hvis du vil ha fele i finalen, da sender du en SMS med tallet 3 til 2600. Ellers så ringer du det nummeret som står på skjermen. Robin B.